kanal Andreksson via mine kriminelle. Men jeg prøver å forestille meg innvandrerfamilien som sitter og spiser frokost på morgenen. Så har du mor og far, da. De har bestemt seg for at de ikke skal delta på dugnad. Og så sier de til verstligheten, ja, du må gå ut, og du må være superflink, du må være flinkere enn alle andre. Og så sier de til sønnen sin, og du må gå ut, og du må slå ned de hvite gutter, og du må voldta de hvite jenter. Jeg mener, hvis vi har en greit kultur forklarer mye, så er jo dette scenarioet i på frokostbordet hjemme hos innvandrerfamilien. Og jeg kan bare ikke forestille meg at det er slik. Og så tenker jeg litt, nå har jo disse voldtektsstatistikkene vært nevnt. Oslo politidistrikt gikk ut med 41 saker når det gjelder overgrep på et gateplan på 3 år. Innenfor disse 41 tall, så var det flere gjengangere. Mor husker kanskje, var det en egypter som hadde 8 saker. Så vi snakker ikke om 41 personer, vi snakker om 20 pluss. Mitt spørsmål blir, hvis kultur er en forklaring, er den egyptiske mannen typisk egyptisk? Er det slik at egyptiske menn løper rundt og liksom voldtar på den måten? Altså, jeg mener nei, det er ikke det. Og hvis vi tenker at vi bor i et land med ja, nesten 5 millioner mennesker, og vi mener at kultur forklarer kriminalitet, at innvandrere på en måte på grunn av sin bakgrunn begår kriminelle handlinger, så er det milliarder av mennesker vi faktisk snakker om. Og er disse 20 pluss representative for de milliardene som er der ute? Jeg mener absolutt ikke jeg da. Og jeg tenker også på... Nei, jeg snakker om Oslo. Men kan vi ikke bare avslutte? Men kan du også gjøre det litt sånn mer Oslo-nært? Ser du både på sitt vis, så har du både... Nei, jeg snakker om disse 41 saker som ja. Er i Oslo. Men si noe generelt om utvikling, om ekstremistan. Går vi mot den utvikling som man med større klasseforskjeller, eller du får da flere og flere minoriteter som har overrepresentert de ulike da, kriminalstatistikkene, ser en sånn tendens som man må rope skal få varsel for da? Spørsmålet er, hva er grunnen til? Altså, noen mener at det er fordi de innvandrere de gjør sånt. Kan det hende hvilken rolle de har? Hvis vi tenker minoritetskvinner versus minoritetsmenn. Alle tre valgte minoriteter til Stortinget har vært kvinner. Det har vært unge kvinner med muslims bakgrunn. Hvor er mennene? Statssekretærer har vært kvinner, politiske rådgiver har vært kvinner. Altså, mennene, de får ikke en plass. Og det har også en signaleffekt. Jeg gjorde vel hva han kunne for å bli innvandt fra Tyskland. Det kommer ikke frem. Og da tenker jeg, hvis man skal tenke fremover, fordi hvordan vi definerer samfunnet, vi vil jo handle ut fra det. Når folk snakker om disse innvandrere som bidrar til ekstremistan, så snakker de om meg, og de snakker om min familie. Og så kan vi snakke så mye vi vil om muslimer, ikke muslimer. Etter 9-11 så ble vi alle muslimer. Når jeg går på gateplan, så er det ingen som tenker, oi, Anita, ikke sant, bakgrunn fra India, hindu, de ser muslimen. Og hvilken signal sender vi ut til unge mennesker som vokser opp i vårt land? Når får de, vi snakker om integrering til enhver tid, men hvis vi hele tiden har diskurser om dem som annerledes, om dem som et problem, blir de da ikke et problem? Mohammed Usman Rana. Jeg husker, eller første gang Nordre skulle møte deg i debatt, så sa han, jeg skal møte Rana, det blir 7-0 i sånn fotballsjargon. Og så fant han ut etterpå at han ville egentlig ha med deg i alle debatter, fordi dere delte den kjærligheten til USA. Så dere liker hverandre enn dere er forskjellige. Ja. Jeg skal faktisk begynne å rose Assa Kåre. Jeg synes han kan bli en god meningsutveksler. Han kan bli en god debattant. Fordi at... Han er ikke i dag også. Mitt poeng er at han skiller seg fra personer som Halvin Berg, skandalen med Human Rights Service, Bruce Bower,
det på Vendo.no, som alle har det til felles at de veldig konspiranoide. De tror at alle muslimer i Norge på grunn av en stor konspirasjon for å islamisere Norge og ødelegge Norge innfra. Jeg ser ikke at Aslak Nore der. Og Aslak Nore sier at han for et flerkulturelt samfunn. Han aksepterer det. Og han ser opp til USA. Det gjør meg litt trygg på at Aslak Nore ikke en bad guy. Samtidig så jo Aslak Nore en soldat, og han liker å skyte. Og det gjør han i denne boka også. Men deler av boka kjennetegnes av at han skyter, og så tegner han blink rundt der han skyter etterpå. Og så sier han at han har en fulltreffer. Og noen ganger har han det også. La oss ta de tingene, noen av de tingene, for å illustrere dette poenget med at han tegner blink etterpå. For eksempel dette med radikalisering. Han mener at muslimer i Norge blir mer radikaliserte i fremtiden. Da det viktig å se på hva fakta sier. TV2 gjorde i 2006 en undersøkelse blant norske muslimer, første av sitt slag, som viste at overveldende majoritet av norske muslimer støtter opp om norsk lov. De ønsker å lære seg norsk, de ønsker å omgås etniske nordmenn, og de ønsker å integrere seg generelt. Og de tok avstand fra terror. Nesten alle. Og de ville ikke innføre såkalte sharia-lover i Norge, selv om det et ekstremt dårlig begrep. Dessuten, man har ikke organisasjoner som Hizb ut-Tahrir i Norge. Det en organisasjon som har vokst seg nok så stor i Danmark. Den har vokst seg nok så stor i Storbritannia, selv om den på vei tilbake nå. Det en ekstrem organisasjon som også kan stimulere til militante holdninger. Slikt har man faktisk ikke i Norge i dag. Og det en vesensforskjell. Samme kan sies om kriminalitet. Aslak Nore snakker om voldtekter, og at folk med minoritetsbakgrunn overrepresentert der. Samtidig så nevner han ikke at det kun kanskje 5% av voldtektene som overfallsvoldtekter, men over 90% av disse foregår i nære relasjoner. Og de da selvsagt som regel begått av hvite nordmenn, for å bruke et slikt begrep. Og han evner ikke å se på sosioøkonomiske årsaker til at for eksempel enkelte innvandrere ungdom overrepresentert på voldsstatistikker. Fordi sosioøkonomiske aspekter har også en del av forklaringen til at enkelte innvandrergutter som Aslak Nore har hatt i sin omgangskrets har endt opp som kriminelle. Og så er det jo dette med at Aslak Nore bruker veldig mye egne erfaringer. Han begynner med at han opplevde at vennene hans nasket, at de hadde et ordforråd som hadde typisk kebab-norsk trekk. Jeg født og oppvokst i Tønsberg, jeg var kanskje den eneste som ikke nasket en nese sjokolade på den lokale menybutikken. Jeg prøvde alltid å si til vennene mine at dette må de ikke gjøre. Og mine venner var alle etnisk norske. Så hvis jeg hadde begynt å skrive en sånn bok, og se på egen sang, helt annet måte. Og et annet utfordrende aspekt ved Nores bok islamisering av utfordringene i det flerkulturelle samfunnet. Dette med æreskultur. Han inne på dette med at han antyder at dette har med islam å gjøre. Og peker da for eksempel fra det indiske subkontinent. Men både Anita og jeg, som begge fra det indiske subkontinent, og deler faktisk mye når det gjelder kultur, selv om vi kommer fra ulike religioner, hinduismen og islam, så det tydelig at
det en del ukultur som går på tvers av religioner på det indiske subkontinent. Ærestrap forekommer både blant hinduer, sikher og muslimer. Kristne også. Og det viser da at det, det